takk for invitasjonen til å snakke om et tema som jeg har engasjert meg i ganske mange år på forskningssiden. Jeg lavde noen notater til dette her, og kom til at jeg har to ord som går igjen i mye av det jeg skal si, for jeg har tenkt å lave en slags rammefortelling for partiene og deres rolle i demokratiet, som da munner ut i litt diskusjon av hva som utfordringer. Men når jeg så på disse notatene, så var det to ord som gikk igjen hele tiden, og det var helhet og ansvar. Nå har jeg hørt på denne nye podcasten til Tina Bru og Henrik Asheim fra Stortingsrestauranten. Og der går det fram at de som nevner helhet og ansvar veldig ofte, de egentlig Høyre-medlemmer. Nå tror jeg ikke jeg kan helt underskrive på det, men det i hvert fall mitt syn på partienes rolle. Det to sentrale øyeblikk i demokratiets, norske demokratiets utvikling eller situasjon. Det ene landsmøtevedtakene, og det andre de offentlige valgene. Første bestemmer hvilken politikk partiene vil føre, det andre hvor mye makt de får for å gjennomføre denne politikken. I faglitteraturen så det i dag stor grad av enighet om at demokratiet med allmenn stemmerett i praksis rimelig utenkelig uten partiene. Det to enkle grunner til det. De samordner politikk, og de kan holdes til ansvar. De samordner ulike politikerområder i politiske pakker, i programmer, som skal dekke helheten i de politiske utfordringene som vi står overfor. Både gjennom valgkampen og senere blir de utformet nettopp på sammenheng og konsekvenser av andre partier i samfunnsdebatten, av interessegrupper og folkelige aksjoner. Dessuten kan partiene stilles til ansvar. Partiet til å stole på, får velgerne det de lovet. Velgerne har da en mulighet til å straffe eller premiere partier ut fra om de har gjort det de lovet. Throw the rascals out, som det heter i landet der lenger vest. Kort sagt, partiene tilbyr velgerne forenkling og oversikt, og det på en måte deres begrunnelse. Alternativet til partiene er folkeavstemninger, nærmest vi kommer til Schweiz, eller at representantene står på egne plattformer i hver sin valgkrets. Det nærmeste vi kommer kanskje USA, men ingen av disse landene klarer seg likevel uten partier. Også Donald Trump nøler tilsynelatende med alenegangen. Det kan sies mye om dette. Det viktigste kanskje at demokratier forskjellige, partiene forskjellige, men samtidig at partier likevel en forutsetning for demokratiske prosesser i praksis. Og da tenker jeg partier etter minimumsdefinisjonen, at partier stiller til valg stiller til valg under et partinavn. Kandidatene tilbyr med andre ord velgerne noe mer enn seg selv ved valgene. Hva så de sentrale utviklingstrekkene? Sentralt i forskningen de siste 20 årene har vært spørsmål om partienes såkalte forfall. Partiene døde, sies det. I vesteuropeiske land etter 1945 stod partiene sterkt i opinionen, så vel som i organisatorisk kraft. De hadde vanligvis mange medlemmer, og det var gjerne en bred deltakelse innenfor partiene når det gjaldt å utvikle politikk. På 1970- og 80-tallet begynte dette å endre seg. Medlemstallet sank, og politisk arbeid ble i større grad profesjonalisert. Politikk ble en yrkeskarriere for flere enn før. Samtidig endret velgerne sine vaner, de begynte faktisk i større grad å velge. Det ble mer flyktighet i politikken. Det samtidig for viktig å få med at i dette spørsmålet om partienes forfall, så handler det primært om forankring i sivilsamfunnet, ikke i deres grep om de politiske institusjonene. Partigruppene fortsetter stort sett å opptre rimelig disiplinerte i parlament og regjering, i Storbritannia faktisk mer så enn før. Også i Norge skjedde en betydelig nedgang i partienes medlemstall. Omkring 1980 hadde norske partier til sammen nær en halv million medlemmer. Det var nominelt. Det ble nært halvert i løpet av 80-tallet. Realiteten var neppe så dramatisk, gitt at det var nettopp i dette tiåret at partiene begynte å få litt mer skikk og orden på sine medlemskartoteker. Etter 1990 tallene mer sikre, men selv i denne perioden mister partiene 4 av 10 medlemmer. Mest på 90-tallet. Men hvis vi ser på utviklingen etter 2005, så har dette stabilisert seg. Og de siste 10 årene så har faktisk noen partier også økt medlemstallet.
Og det gjelder partier som Venstre, Høyre og Miljøpartiet De Grønne. Nå er det veldig greit forklarlig, men altså det er en endret trend gjennom de siste ti årene. I dag er ca. 5% av norske velgere registrert i partienes medlemsregister. Men uansett medlemstall, uansett nivå det ligger på, skjer det noe innenfor partiene? Her viser medlemsundersøkelser at deltakelse på partimøter faktisk har økt relativt sett. Altså antall medlemmer har sunket, men blant de medlemmer som er igjen, så har deltakelsen og aktiviteten økt litt. Det tyder jo i grunn på at det er de slappeste og minst interesserte medlemmene som har forsvunnet ut i større grad. Men i dag er det noe større andel av medlemmene som deltar. Omkring halvparten deltar iblant på partimøter. Hvert fjerde medlem på 5 møter eller mer per år. Altså med en rimelig god mulighet til å påvirke utviklingen internt i partiet. Blant disse medlemmene dominerer to grupper. Det er de som har hatt offentlige verv, og de som har offentlige verv. Altså de som har blitt trukket med i politikken gjennom offentlige verv. Det er de som er de to sentrale gruppene innad i partiene. Når det gjelder deltakelse, ser derfor forfallshypotesen ut til å treffe helt på beskrivelsen av norske partier. Den forklarer i hvert fall ikke alt. Men hva skjer så på møtene? Bidrar organisasjonen til å koble partiene på samfunnsutviklingen gjennom sine grasrøtter? Lytter partielitene? Svaret er at i hvert fall medlemmene synes at partielitene lytter. En like stor andel av medlemmene i dag som tidligere mener at partielitene er rimelig lydhøre for medlemskravet. Det er klart det er forskjeller mellom partiene, men det er poenget mitt er at det er ingen endring i dette gjennom den perioden hvor medlemstallet har gått drastisk ned. Så kan man spørre om partipolitikerne likevel har fjernet seg fra medlemmene når det gjelder deres sosiale bakgrunn og deres politiske holdninger. Her har jeg sammen med noen kolleger, Elin Hauser Allern og Rune Karlsen, gjort en studie som tyder på at det ikke er tilfellet. Når vi sammenligner sosial profil på stortingsrepresentanter og medlemmer i 1990, og stortingsrepresentanter og medlemmer i 2010 cirka, så er det omtrent den samme koblingen, harmonien, kan du si, eller likheten mellom disse nivåene i norsk politikk. Eller med andre ord, igjen denne nedgangen i medlemstall har ikke ført til noen dramatisk, eller det har ikke ført til noen endring i liksom forskjellen mellom disse nivåene i norsk politikk. Det er i hovedsak fremdeles lett å se hvilke medlemmer og stortingspolitikere som hører til samme parti. Ikke overraskende kanskje, men forfallshypotesen ga en god del tvil om dette. Med unntak av medlemstallene er det derfor lite som bekrefter forfallshypotesen på norske partier. Partitoppenes forankring i samfunnet gjennom partiorganisasjonen ser ut til å fungere rimelig bra, selv om organisasjonskanalen har blitt smalere. Og det forhundrer selvfølgelig ikke at det iblant kan bli kamp og diskusjon og bråk om enkeltsaker. Men den hovedkonklusjonen som vi kom fram til i denne undersøkelsen er at norske partier ikke har fått svekket det vi kaller for deres representative kapasitet gjennom partiorganisasjonen. Det til tross for at det har skjedd en betydelig nedgang i medlemstall, og til tross for at det samtidig har skjedd en god del økt profesjonalisering av partielitene, en sterkere medialisering av samfunnsdebatten. Ok, kan vi så friskmelde partiene? Oppfyller de fremdeles sin viktigste rolle i det norske demokratiet? I hovedsak så vil jeg svare ja på det. Det er ingen krise i norske partier. Mitt inntrykk er at de har greid seg rimelig godt gjennom den politiske malstrømmen som de fleste vesteuropeiske landene har opplevet siden 1970-tallet. Valgdeltagelsen har riktignok falt noe i perioden i Norge, men ikke dramatisk. Nye partier har etablert seg på Stortinget. Fremskrittspartiets fremvekst representerer en viktig endring i det gamle systemet, men slike endringer ser ikke ut til å ha svekket partiorganisasjonenes samlede evne til å formidle politikk. Samtidig er det ganske innlysende at dagens partiorganisasjoner møter noen utfordringer. I kort versjon, profesjonaliseringstendenser og tendenser til mer lukkede toppmiljøer i partiene, større vekt på andre og nyere typer innspill til partiene, som gjennom sosiale medier, og ved åpne avstemninger blant supportere,
en svakere rekruttering av nye medlemmer og kortere omløpshastighet på dem som kommer. Og kanskje litt mer kortsiktig og dagsaktuelt, kommunesammenslåingen, som det kan være mange gode argumenter for den. Det er noe som kan føre til at færre trekkes med i lokalpolitisk arbeid, og dermed i partiorganisasjonen. Innføringen av personstemmer ved stortingsvalg, som regjeringen nå har foreslått, det er også en utfordring av den typen til å engasjere folk innad i partiorganisasjonen. Slike utviklingstrekk fører ikke nødvendigvis til mindre demokrati, men det fører til en litt annen type demokrati. Partikonkurransen i velgemarkedet får større betydning på bekostning av partiutformingen internt i partiorganisasjonen. Når organisasjonskanalen svekkes som innflytelseskanal, så kan det åpne for større påvirkning fra andre grupper. Spørsmålet om ulike medieaktører, intense aksjonsgrupper, interesseorganisasjoner, individuelle eller organiserte sponsorer av partipolitisk eller politisk virksomhet kan få i praksis økt innflytelse på bekostning av velgerne. Så det er ikke sikkert at formell overføring av rettigheter til velgerne nødvendigvis fører til at velgerne får mer innflytelse. Det kan gi andre aktører som har større handlingsrom og muligheter i det konkurransemarkedet i offentligheten, at de faktisk får økt sin beslutningsmulighet på bekostning av velgerne. Men forutsetningen for at, eller både fordi partiene, ja, ut fra et tradisjonelt demokratisk borgerideal, der alle samfunnsmedlemmer har et felles ansvar for politikken, er den åpne kanalen inn i partienes programprosesser viktig å beholde etter mitt syn. Både fordi partiene har ansvar for helheten i politikken, og, så langt unevnt, fordi de tilbyr politisk skolering av fremtidige politikere. Men forutsetningen for at folk skal gidde å delta her, er nettopp at partimedlemmene også har en innflytelse på partienes politikk. Takk skal du ha. Tusen takk, Knut Heidar. Da gir jeg ord til Andreas Halse, tidligere leder i Sosialistisk Ungdom, og nå leder for Svensson-stiftelsen. Vær så god. Ja, god morgen, kamerater. Alltid hyggelig å starte blant venner. mitt utgangspunkt det er at politikk det har mye å si. Og det har mest å si for de som sitter nederst ved bordet. Og likevel så tror jeg det er ganske åpenbart at det er store grupper i dag som ikke er representert av de partiene vi har, ikke føler seg representert, og definitivt ikke er aktive. Jeg skal begynne med å ta et eksempel fra min ungdom. Den gang jeg ledet en perifer organisasjon som heter Sosialistisk Ungdom. Da hadde vi begynt med en kampanje hvor vi ønsket å øke antallet folk med bakgrunn i yrkesfag. Husker jeg noen av de første skolebesøkene vi var på da, det var en ganske sånn spesiell opplevelse. Da var den typiske opplevelsen at vi møter opp på en skole, melder vår ankomst som seg hører og bør, snakker med lærerne og sier at vi har en kampanje som handler om yrkesfag. Vi vil gjerne snakke med noen yrkesfagselever, hvor er det de holder til? Og veldig ofte da så var svaret at jo da, det er noen verksteder og sånn der nede, men disse folkene bryr seg ikke om politikk. Så vær her oppe, dere her er de som går studiespesialiserende og kanskje bryr seg om det dere gjør. Og jeg synes at de erfaringene de sier noe om hvem som er godt representert og hvem som er mest aktive i partiene i dag, det er skjevfordelt. Derfor mener jeg også at i dag så har velgerne for lite makt, og partiene har for mye makt. Det gjør at representantene, for eksempel på Stortinget, har veldig mye større grunn til å være lojale oppover enn de har til å være lojale nedover. Velgerne har få straffemekanismer, partiene har mange straffemekanismer. Hvem er det som har makt i dag? Jo, det er partiledelsen, og det er i stor grad sekretariatet, og så er det en håndfull nøkkelspillere rundt omkring i de ulike fylkene.
Jeg tror det har ført til at gapet mellom ikke medlemmene og politikerne, men på den ene siden de som er aktive i partiene og politikerne og velgerne på den andre siden, det gapet tror jeg har økt, fordi samtidig som partimedlemskapet har gått nedover, så har andelen av befolkningen som er aktive i partier også gått nedover. Hvis man ønsker å bli valgt på Stortinget eller å bli gjenvalgt, sånn som er aktuelt for noen av de her, så er den minst effektive tidsbruken, hvis man sitter fra et relativt sikkert fylke, det er å være ute og snakke med velgere. Den mest effektive tidsbruken, det er å ta en kaffe eller en øl med noen nøkkelpersoner i lokallagene, være på veldig interne møter i lokallagene, der det er mange folk som har stemmerett på nominasjonsmøtet. Samtidig så ser vi en utvikling der politikerne har stadig likere bakgrunn, blir rekruttert fra de samme stedene. Og de tingene her, de henger sammen, tror jeg. Fordi det er mange utfordringer knyttet til liksom karriere, det med karrierepolitikken og den trenden som vi ser. Den ene tingen er jo litt åpenbar, at man blir fort litt langt unna folk, litt langt unna arbeidsliv, langt unna verdiskapning. Og den delen som de fleste av velgerne må forholde seg til. Den andre tingen som jeg tror er en like stor utfordring, er at veldig mange blir avhengig av politiske karrierer fordi man har begrenset erfaring utenfra. Når det kombineres med sterke sanksjonsmuligheter i partiet, så blir det i sum et veldig sterkt press for å gå i takt. Det hører til sjeldenhetene at representantene stemmer mot en veldig etablert partilinje, i hvert fall der voteringen har en betydning. Jeg kan ikke komme på et tilfelle, i hvert fall mens jeg har vært politisk aktiv, der enkeltrepresentanter har endret utfallet av viktige saker i Stortinget. Og jeg vet ikke om jeg synes det er så veldig demokratisk, egentlig, at det er et så sterkt press for å alltid stemme i takt med eget parti, dersom man er uenig. Det vi sier da er at 200 tilfeldige partimedlemmer som er samlet på landsmøtet, de har i demokratiet vårt større innflytelse enn 10.000 vis av velgere som kan stå bak en enkelt representant på Stortinget. Jeg har kommet til at jeg tror i mitt ideelle system da, så vil det være mer demokratisk å stemme med egen samvittighet enn å stemme med partiet i de fleste saker, gitt at det er kommunisert på forhånd, før valget og før nominasjonsprosessene, og gitt at nominasjonsprosessene er rimelig åpne, med mulighet for å påvirke. 10.000 vis av velgere bør tross alt veie tyngre enn et par hundre delegater. Så tror jeg at de samme systemene som sørger for lojalitet oppover, kan være med på å hindre nødvendig nytenkning i partier. Å gå tydelig mot eget parti tror jeg veldig, veldig sjeldent lønner seg for de som er opptatt av en karriere. Spesielt i en tid der det er jo sånn at man må være mer strømlinjeformet i kommunikasjonen. At det er vanskelig å kommunisere utvetydige budskap. Hanna Kvanmo formulerte det her veldig bra en gang. Hun sa det at nå går det bra på meningsmålingene. Da gjelder det å holde kjeft. Og litt sånn er det når det går nedover i partiet også. At da må man i hvert fall holde kjeft, for da skal man appellere til kjernevelgerne og konsentrere seg om kjernebudskapet. Så nesten uansett hvordan det går med partiet, så er det et argument for at man burde sitte rimelig stille i båten. Og så er det ett unntak som jeg har merket meg, og det er at jeg tror det er mulig å være uenig med partiet så lenge man går for en linje som vi kan kalle partilinja pluss. Ikke sant? Hva vil jeg si? Jo, i FRP så kan det være mer mot innvandring enn mainstream i FRP. Det er bare bra. I SV så kan det være mer mot NATO. Og det som er interessant er at jeg tror at i de tilfellene hvor det er akseptabelt å være mot partilinja, da, eller for partilinja pluss, det er ofte de sakene hvor velgerne og partiene står lengst unna hverandre. Hvis du tar NATO-spørsmålet i SV,
Så det er ikke sånn at det er noe rop blant SVs velgere om at representantene skal stemme for at vi skal gå ut av NATO, snarere tvert imot. Over 90% av SVs velgere er for NATO. Det samme er det hvis du tar spørsmål som man kan tenke at det er veldig sånn SV-spørsmål. Bygging av gasskraftverk, et eksempel. Boring etter olje i Barentshavet er et annet spørsmål. Der stiller SVs representanter seg helt imot, altså helt på en ytterfløy. Mens velgerne, hvor er de? Jo, de er helt i midten. Som velgere flest. Og så tror jeg at folk burde generelt ha lavere skuldre når det kommer til partier og hva de er for noe. Jeg synes for mange, spesielt medlemmer i partiet, har alt for sterke følelser knyttet til hva et parti er for noe. Fordi et parti har ikke sjel. Et parti har ikke noe identitet. Et parti skylder deg absolutt ingenting. Et parti, det er et redskap for å få gjennomslag for konkrete interesser i en kamp hvor det skal fordeles knappe goder. Og det er klart det blir interessekamper også internt i den type organisasjoner. Det burde vi være ærligere på. Det vi gjør nå er at vi skjuler veldig mange reelle interessekonflikter ved at vi later som det er enorm makt i å vedta programmer. Det er det ikke. Det er stor makt i å forvalte hvem som sitter på Stortinget, hvem som sitter i maktposisjoner. I fare for å parafrasere en lite populær figur, så den som kontrollerer programmene kontrollerer ingenting. Den som kontrollerer representantene styrer alt. Noen ting som jeg tror kommer til å helt konkret flytte makt til velgerne, og det tror jeg er bra, fordi de kan gjøre debatten ærligere rundt konkrete interessemotsetninger som gir velgerne mulighet til å ta stilling, også til uenigheter som eksisterer. Det er å ha åpne nominasjonsprosesser i partiene. Tør å la velgerne bestemme hvem som sitter på Stortinget, for eksempel. Tør å åpne opp utenfor mange forskjellige restriksjoner. Oslo SV synes jeg gjør det kjempebra. Der har de et møte der alle som er medlem i partiet kan møte opp. Det kunne gjerne flere gjort. Ideelt sett, hvis man ikke er i Oslo, så burde man ikke trenge å møte opp engang. Det finnes mer enn nok teknologi til å sørge for det i dag. Og så er det en av mine personlige kjepphester. Gi velgerne mulighet til å stryke kandidater, også i stortingsvalg. Det siste som faktisk er på vei nå, er jo at velgerne får mulighet til å påvirke rekkefølgen på representanter, også i stortingsvalg. Det skal nå bli like regler der som i fylkestingsvalg. Det vil si at hvis 8% av velgerne gjør den samme endringen, så er det mulig å endre rekkefølge. Jeg synes den terskelen burde senkes enda lavere ned. Det krever fortsatt ganske mye, i hvert fall i saklige partier, å samle 8% av velgerne inn i et fylke. Den lista kan godt legges enda lavere. Og så er utfordringen for alle sånne tiltak at det er med på å flytte makt fra en gruppe, partiene og aktive partimedlemmer, som har makt i dag, til en gruppe som har mindre makt i dag. Det er velgerne. Det er alltid vanskelig å gjøre. Det var det jeg hadde å si. Takk for meg. Hjertelig tusen takk, Andreas. Sveinung Rotevatn, stortingsrepresentant for Venstre. Vær så god. Takk for det. God morgen alle sammen. Takk for invitasjonen til å komme hit. Eller som jeg ville sagt til deg, som jeg skulle ønske velkommen til et partilandsmøte. Kjære venner, velkommen til Norges viktigste politiske verksted. For landsmøtene er nå like rundt hjørnet. Og hva er det egentlig vi kommer til å se der? Er det vårens vakreste demokratiske eventyr? Eller er det vårens største PR-øvelse? Svaret er nok at det kommer litt an på. Blant annet så kommer det an på hva parti du snakker om. Fordi for de som har vært på ulike partilandsmøter, så vet den jo at det er ganske stor forskjell i partikultur. Det handler ikke bare om hvem som er flinke til å feste og hvem som går i kirka. Det handler også om den for å se i landsmøtesalen. På et høyre landsmøte så er det litt mer ballonger og selfies med statsministeren enn det er på et SV-landsmøte.
Og på et SV-landsmøte så er det litt flere til dagsorden og vedtektsdiskusjoner enn det på de fleste andre landsmøter. Men jeg tror nok at på de aller fleste landsmøter så kan du si sånn skjematisk at programmet består av 80% PR-kommunikasjon og liksom feel good for delegatene, og om lag 20% reelle politiske diskusjoner. Det første er for så vidt greit nok. Altså partiet bruker landsmøter som utstillingsvindu. Og så får det nesten opp til media hvor masse de biter på. Vi har ikke publiseringsplikt her i landet. Og dersom Trine Skei Grande eller Jonas Gahr Støre holder en fullstendig uinteressant og substansløs landsmøtetale, så er det lov å ikke skrive om den. Når det gjelder feel-good-biten av det, så er den faktisk ganske viktig. Ikke minst for den trofaste sliteren i en enmannsgruppe i Indre Utvik kommunestyre, så er det faktisk på landsmøtet at den for en gang skyld kan kjenne seg som del av en politisk rørsle. Det som er interessant er jo egentlig de siste 20%-ene. De politiske diskusjonene, prosessene i partiet. Hvor reelle er de? Hvem spiller hva rolle i de? Og får egentlig resultatet noen som helst konsekvens for den politikken som faktisk blir ført? Også det vil nok variere litt fra parti til parti. Men min hovederfaring er følgende. Partiet bruker veldig masse tid og går veldig bredt ut i prosesser rundt politiske program og politiske vedtak. Og de bruker mye mindre tid og jobber mye smalere når det kommer til personvalg og nominasjonsprosesser. Og det er etter mitt syn et demokratisk problem. Fordi jeg er enig med Andreas Halse. For den praktiske politikken er min vurdering at politiske vedtak betyr nesten ingenting, og valg av personer betyr nesten alt. Det er kanskje litt unyansert, men en kan jo egentlig bare illustrere det ved å be dere lese hva som helst partiprogram. Samtlige partiprogram i Norge er en ønskeliste over alt en har lyst til å få til innenfor alle sektorer. Det kommer en selvsagt ikke til å klare. Nær sagt heldigvis. Men formuleringene er jo normalt så runde at det går helt fint. Partiprogram, de er veldig flinke til å satse på, løfte fram, ruste opp og ikke minst forske mer. Men i kampen om de knappe ressursene, i et budsjett, i en langtidsplan, det som faktisk skjer over gata her, så må noen definere hva det betyr, de formuleringene. Og noen må definere hvordan en skal prioritere mellom dem. Og disse noen, det er partiet sine valgte representanter. Og selv om et program legger viktige verdimessige føringer og er hyggelig lesning, så er de fleste partiprogram i Norge i realiteten en blankofullmakt til en stortingsgruppe om å gjøre det den vil. Det er for så vidt ikke noe nytt. Jeg kommer selv fra et parti som en gang gikk til valg på en eneste setning. Tillit til Johan Sverdrup. Og det fungerte som bare juling. Rent flertall. Gode gamle dager. Men i vår tid så blir partiprogrammet lenger og lenger. Uten at partiet av den grunn blir holdt noe særlig mer ansvarlige. En årsak til det, at det blir lenger og lenger, er den trenden vi ser med sånn partitester og terningkast for alle mulige interesseorganisasjoner. I utgangspunktet noe veldig positivt og ganske opplysende for velgerne. Og partiet vil jo gjerne gjøre det bra her. De vil ha høye terningkast. Og derfor er det viktig at programmer kan på en måte krysse alle bokser. Det må stå noe fint om maritime næringer i programmet ditt. Det må stå noe om dyrevelferd. Det må stå noe om syklister og mosjonister, journalister, adventister. Det trenger ikke være så veldig konkret, og i alle fall ikke veldig forpliktende, men det må stå noe der. Så du kan finne det og nikke anerkjennende. Så skal det sies at sånne programprosesser, eller prosesser rundt politiske fråsegn og manifest, starter normalt langt mer konkret og forpliktende enn det resultatet blir. For det er klart at de ulike personene og fylkeslagene som sender politikk, de ønsker jo å binde representantene sine. Og så da er det jo ofte de konkrete frister og summer og lovhenvisninger av det som må til. Men akkurat her da, er det jo litt som maktforholdet i et parti kommer frem. Og en ser at lederne personer virkelig kan bruke erfaringen sin. Fordi et partimøte vil alltid etterstrebe å oppnå konsensus.
og unngå for mye konflikt. Det blir veldig dårlig stemning av det. Og alle som har vært med noen år vet ganske nøyaktig hvor balansen går når det gjelder å sløve ned formuleringer akkurat nok til at det ikke er så veldig forpliktende, men at det likevel er sånn at innsenderen kan leve med resultatet. Og reise stolt hjem til lokalavisen. Utifra det jeg nå har sagt, så kan det høres ut som at politiske prosesser i Norske Partiet er veldig sånn rigget greie, og at partidemokratiet bare er et kinndemokrati. Men det mener jeg ikke. De norske politiske partiene er grunnleggende demokratiske og ganske dynamiske organisasjoner. Dette demokratiet kommer bare til uttrykk på en litt annen måte enn det en kan få inntrykk av ved å lese partivedtektene eller forretningsordene. Fordi i de politiske prosessene rundt budsjett, rundt lov og vedtak, så har normalt partier øret veldig tett plantet til bakken for å føle hvordan partiorganisasjonen rører på seg. Når vi i Venstres gruppe jobber med viktige reformer, for eksempel nå når vi jobber med det nye inntektssystemet for kommunene, så bruker vi veldig mye tid på forankring, forankring, forankring i partiet. Fordi gjennom tett kontakt med lokale folkevalgte, med partiet sine tillitsvalgte og medlemmer, og gjennom åpenhet i hvordan vi vurderer spørsmål og tenker, så blir beslutninger akseptert. Det er den eneste måten det blir akseptert på. Venstre gikk jo fra i 2009 og sier heller Jens enn Jensen til i 2012 og gå til valg på et borgerlig samarbeid. Samrøystes. Hvordan skjedde det? Ikke gjennom på en måte, skarpe konfronteringer, flammende innlegg på talerstolen og kampvotering på landsmøtet med 100 mot 101 stemmer og sånn ble det. Nei, gjennom gode og tillitsfulle samtaler mellom høg og lav i partiet, der alle følte seg hørt, og der en hadde tillit til at ledelsen til slutt ville forvalte det strategiske valget på en måte som var i partiets interesse. Fordi hvis du mister den tilliten fra grasrota i partiet ditt, da kan du bare gi opp. Enten fordi du da ikke ville gjort deg fortjent til renominasjon eller gjenvalg, eller fordi du opplever at folk rett og slett melder seg ut. At det ikke kommer folk på årsmøte i lokallaget. At standen står tom på torget under valgkampen. Parti er folk, og tillit mellom folk. Uten det ser partiet ingenting. Derfor er min største uro for det norske partidemokratiet at så få dessverre engasjerer seg aktivt som medlem. Og ikke minst at så få engasjerer seg aktivt i nominasjonsprosessene. Jeg forstår at partimedlemskap er noe som sitter ganske langt inne for folk. Da har du liksom tatt valget. Underforstått for evig og alltid. Og du må forsvare ditt av valget i offentligheten. Det er litt sånn som når du skifter Facebook-status til in a relationship with. Det er et ganske stort steg å ta. Men det partimedlemskapet, og i alle fall det aktive partimedlemskapet, det er forskjellen på hvorvidt mailen din til en stortingsrepresentant eller statsråd blir lest eller ikke lest. Det er at du har muligheten til å være med og drive valgkamp for å få folk valgt, og dermed har en billett til å kjefte på deg når de ikke gjør som du vil. Og det gjør at i kritiske og viktige situasjoner, der politiske beslutninger faktisk blir tatt, ikke bare programvedtak, men lovvedtak, budsjettvedtak og prioriteringer blir gjort, så er nettopp hvordan du vil reagere på det, noe som har ganske stor betydning for den som sitter og tar beslutninger. Og det er den gjensidige tilliten innen de en valgkoalisjon, som et parti er, som er den fremste styrken i det norske partidemokratiet, og den mener jeg fortsatt er levende og viktig, ja, helt avgjørende. Takk. Tusen takk, Sveinung. Heidi Nordby Lunde, stortingsrepresentant for Høyre. Vær så god. Takk for det. Jeg øver meg på å komme og snakke uten manuskript, og føler at det går kjempebra. Tusen takk for invitasjonen. Jeg går jo i dag i klubbfargene til Civita, som dere ser.
Og synes det er veldig interessant. Altså, det er en interessant tanke å diskutere hvordan har man politisk makt, og hvilken makt har man egentlig. Og jeg gjorde meg noen refleksjoner om dette her, tror det var i fjor eller forfjor, hvor jeg skrev en kronikk i Dagens Næringsliv som het Pinocchio-politikere. For av og til så kommer det jo opp en debatt om vi politikere i det hele tatt har egne meninger. Fordi det er jo egentlig disse ondskapsfulle PR-husene som planter alt vi egentlig driver med. Og i teorien da, så var det vel slik at hver eneste dag så våkner jeg opp til nyheter i Dagsnytt som PR-husene har planta, som mediene ikke har fått sjekket av mangel på ressurser, som jeg som politiker da må svare på, men ikke da helst med mine egne ord, men ord skrevet av en kommunikasjonsrådgiver i Høyre, som da gjør at jeg må stemme mot min egen overbevisning på vegne av partiet i stortingssalen. Så eneste måten jeg som politiker egentlig kan få politisk makt på i Norge, er å gå ut av politikken og bli ansatt i et PR-hus. Og det er jo som sagt et år til neste valg, så kan det hende at jeg har behov for faktisk den muligheten. Jeg er litt enig med Andreas når han sier at den minst, eller helt uenig når han sier at den minst effektive bruken av min tid som politiker er å være ute og snakke med velgere. Den minst effektive bruken av min tid som politiker er å være ute og snakke med folk som ikke er velgere, og ikke potensielle velgere. Allikevel så gjør jeg det fordi jeg synes det er verdifullt. Det er fordi at det er da jeg får informasjon og input på de sakene som jeg skal videreutvikle. Hvis jeg ikke forstår hvorfor folk er uenige med meg, så vet jeg ikke hvordan jeg skal utvikle min egen politiske retorikk. Og dessuten så er det ikke alltid vi er uenige heller. Det er en misforstått uenighet som gjennom da hvordan medier velger å vinkle saker, eller hvordan gamle teorier rundt politisk dynamikk er, gjør at jeg kanskje har noen feiloppfatninger som jeg har et stort behov for å korrigere i. Jeg mener at det er verdifull bruk av tid. Det minst interessante bruken av tiden min er egentlig å snakke med folk som er helt enige med meg. De sparker opp åpne dører og bruker masse tid på folk som er helt enige. Det finner jeg lite interessant. Eller det er interessant å snakke med folk, men det er ikke alltid det jeg liker, at det er da jeg får den inputen jeg trenger. Og det er litt den teorien med hvordan du skal få informasjon. Hvis du alltid snakker med de samme folka, så får du alltid samme informasjon. Er du på et nytt sted, snakk med den du ikke kjenner fra før. Det er de som mest sannsynligvis sitter på ny informasjon som du kan bruke. Så jeg er heller ikke enig i at et parti ikke har identitet, eller i hvert fall jeg kan ikke komme tilbake til mitt eget parti og si «Folkens, kjære landsmøte, dere har ingen identitet, ingen sjel, dere er kun et politisk redskap for at jeg skal få viljen min». Godt landsmøte. Jeg mener faktisk, og det mener jeg bestemt, at vi står på skuldrene av de som har gått før oss, og at vi bygger vår politikk ut fra et grunnlag som de har skapt. Og et verdigrunnlag som mennesker har stått opp for i 130 år. Det er også en av grunnene til at jeg er medlem av Høyre, selv om jeg definerer meg som liberalist. Men ja, et parti skal ikke ha en 100% partilojalitet fra meg som politiker eller meg som representant heller. Jeg skal ikke gjøre 100% det partiet sier, for det hender at partiet har feil. Og den beste måten å få kritikk på, og den sterkeste måten å få på, er jo fra egne venner. Jeg er stor fan av Harry Potter, og det er en scene i Harry Potter i film nummer 2, hvor det er en av Harry Potters skolevenner som står opp mot han og får premie for det etterpå. For det er noe av det tyngste du kan gjøre, er jo nettopp det, og så tørre å stå opp mot dine venner, for det er ikke det du har lyst til. Men det er velmenende, og det er der du må også gå og hente muligheten for utvikling, i stedet for å vente på at annen kritikk skal komme. Så et parti er begge deler. Det er et verdigrunnlag som har gitt meg tillit, men også som låner av sin merkevare til min troverdighet. Uten mitt parti så har jeg ikke troverdighet som Heidi Nordby Lunde nødvendigvis, med mindre jeg har bygget opp det separat av partiet og gått inn i partiet på egen hånd. De som kontrollerer programmet, de kontrollerer ingenting. De som styrer representantene, styrer alt. Ja, det er nok også noe delvis riktig, men jeg gleder meg til å si den som påstår at de styrer alle representantene på Stortinget, for det er som å gjete katter, altså. Det kan godt hende at vi voterer likt under voteringene, fordi at det er vi programforpliktet til, men en gang vi går ut av den salen, så er det mange som vet hva vi egentlig mener. Og åpne nominasjonsprosesser, som også Oslo Høyre gjør, har testvoteringer for å komme fram med andre kandidater. Det er ikke gitt at det er nye kandidater som får bonusen på det. Det er de eksisterende, de som er kjent fra før, eller de som har mest ressurser ute i lokallagene. Da kan det hende at jeg begynner å drikke øl med
med de som faktisk har politisk makt ute i organisasjonen. I dag så gjør jeg ikke det. Så det er en prosess som kan slå begge veier, men ja, jeg mener at vi skal ha mer tillit til at organisasjonen, så får heller vi som de kandidatene måtte jobbe mer, og det er ikke helt unaturlig. Så politisk dynamikk handler om en dynamikk mellom partiet, partiets representanter, saker i media, hvordan de virker, og særinteresse. Og jeg synes kanskje at det mest utfordrende er hvordan vi slipes som politikere i media. Jeg vet nøyaktig hvor jeg kan gå i en debatt før jeg må holde kjeft. Jeg vet nøyaktig hvor langt jeg kan ta en sak før jeg vet at VG står klar med en kreftsyk trebarnsmor som motbeviser det jeg sier som et eneste unikt eksempel og det eneste de klarte å grave opp mot et politisk prinsipp eller all erfaring, all forskning og alle studier. Og da skal jeg debattere mot henne i Dagsnytt 18-studio. Jeg vet at jeg taper på den saken, da lar jeg være å gå dit. Jeg synes det er mer farlig enn eventuelt mangel på eller de eksisterende politiske prosessene. Så når jeg tenker at når du først velger politisk parti, så har du først og fremst valgt et sett med verdier, et grunnsyn som forventes å farge eller gjennomsyre både det politiske partiet, organisasjonen, hvordan den er bygget opp, også på partiets kandidater og representanter. Kanskje ikke nødvendigvis 100% sammenlignbart med andre typer merkevarer, men jeg synes det er nyttig å se opp mot dem allikevel. Partiene har allerede et eksisterende omdømme og en merkevareforventning. Det bør faktisk ikke komme som noen overraskelse over at enkelte høyrefolk fortsatt er for grenser for politikk. Det er ikke alle som er det. Og ønsker en tilbaketrekking av staten, og derfor mener at skattelette fortsatt er viktig, Torbjørn Røe Isaksen. Som folkevalgt så er det selvfølgelig forventet å stå på partiets program. Jeg har jo tross alt også stemt for det. Det er forventet at jeg skal stå det. I det så ligger det også en plikt å promotere det politiske programmet. Og det som jeg mener Kristin Clemet også har skrevet om, at du har en større forpliktelse å være en del av en propagandamaskin. Men det burde jo ikke overraske at vi høres tilnærmet like ut i all den tid, i hvert fall 80-90% av det vi står for, står vi på sammen og har vedtatt sammen. Så for å være gjenkjennelige så må vi gå i takt. Vi må fremme et tilnærmet likt budskap og mene i tråd med det vi har stått for tidligere. Og da synes jeg det er litt moro at Civita da har valgt ut de tre politikerne som kanskje ikke gjør det. Kjent for å tenke litt mer ut av boksen, selv om Venstre hopper kanskje litt mer usikker på hvor de er til enhver tid. Men med bakgrunn i PR, kommunikasjon og markedsføring, så vil jeg jo mene at det å gå i takt faktisk er en forutsetning for suksess. Hvis jeg jobber i HP, som jeg har gjort, så forventes det at jeg promoterer HP's produkter og tjenester, ikke IBM sine, og heller ikke mine egne. Det skulle da også bare mangle. Hvis HP merker at jeg gjør noe annet, så har de da muligheten til å sparke meg, og sparke meg raskere enn det mitt politiske parti kan gjøre den dagen jeg har valgt inn for egen kjøl inn på Stortinget. Da går det 4 år til de kan nominere noen andre. Det er mulig at de ser på det som en verdi, at man viser en bredde i partiet og ikke alltid går på samme partiprogram og tenker nytt i politiske prosesser. Men allikevel, de skal jo måtte forvente at jeg i hvert fall stor grad forholder meg til partiprogrammet. Og det håper jeg faktisk, til tross for hvem jeg er, at jeg gjør. Som Heidi Nordby Lunde synes jeg selvfølgelig eller som kommunikasjonsrådgiver, så vil jeg da nettopp trykke for mer strømlinjer av budskap internt i Høyre. Jeg mener at vi skal snakke om færre ting, og vi skal snakke om det mer, og at representanten må kutte ut og snakke om alt annet. Vi skal snakke om arbeid, aktivitet og omstilling. Det er de tre sakene jeg vil snakke om. Men som Heidi Nordby Lunde synes jeg selvfølgelig at dette her er ekstremt vanskelig, for det kommer helt an på hvilke budskap Høyre velger, om jeg synes at det er en god idé at jeg skal promotere det i dag, eller hvordan de velger å snakke om det, for det er ikke alltid jeg synes at de er helt genier inne på Høyres hus. På måten de velger å omtale for eksempel at reservasjonsrett betyr mer valgfrihet for kvinner. Jeg har fortsatt litt lyst til å ta en litt alvorsprat med det mennesket som kom opp med den setningen. Som blogger så oppdaget jeg at i det øyeblikket jeg kom inn på Stortinget, så følte jeg faktisk at jeg som blogger egentlig hadde hatt mer makt og mulighet til å sette premisser for politisk dagsorden. Jeg var oftere i Dagsnytt 18 som blogger enn jeg har vært som stortingsrepresentant.
Det i seg selv er ikke nødvendigvis et problem, men nå som jeg ser at Sofie Elise har blitt Jonas Gahr Støres nærmeste rådgiver, så er det mulig at jeg har gjort et helt feil valg her. Men det er en utfordring at særinteresser og særinteresseorganisasjoner og enkeltpersoner og bloggere for den saks skyld faktisk har den muligheten til å sette premissene for politisk debatt. Og særlig når jeg mener at vi ikke har en kritisk presse i Norge, men en kritiserende presse. Og jeg var ordstyrer på landsmøtet til tidligere Landsforeningen for lesbiske og homofile i helgen, nå organisasjonen FRI. Og jeg har mange venner som mener at de ikke er representative for hvordan de føler. Jeg som kvinne og feminist må innrømme at jeg føler ikke at kvinnegruppa Ottar er en spesielt god representant for hva jeg står for og hva jeg mener. Og likevel så er det mange organisasjoner som er særinte organisasjoner som vi trenger, som er demokratisk viktig i demokratiet vårt, men som likevel setter premisser for politisk debatt, som ikke nødvendigvis er så representative som mediene vil ha det til, eller som de selv vil ha det til. Så bare avslutte med dette her med om partienes landsmøter er politisk verksted. Nei, det er et like lite politisk verksted som at plenumsmøtene i Stortinget er det. Kulminasjonen av en politisk prosess, det er det som er synlig på landsmøtet. Men alle prosessene knyttet opp mot et landsmøte er jo med på å lukke prosessen mot et vedtak. Og det er jo helt riktig. Så du har programkomité, du har redaksjonskomité, du har resolusjonskomité, og alle de sorterer alle forslag som har kommet inn så langt for å prøve å få det ut i et fornuftig vedtak på et eller annet sted. Og så hadde jeg da litt gøy med denne setningen. Kulminasjon, det burde være kulminasjonen av en reell, åpen, inkluderende politisk prosess som har vært kreativ, modig, framtidsrettet i oppriktig søken etter bærekraftige løsninger basert på partiets egne verdier uten andre politiske hensyn. Og da jeg skrev den i går kveld, så lo jeg høyt for meg selv og gikk og la meg. Takk.